Jeg oppdaget at min ektemann har hatt en hemmelig familie i 10 år. Mitt navn er Sigrid, og jeg bodde i Bergen i 15 år med min mann Lars. Livet vårt så perfekt ut i den kalde desembermorgenen, da jeg fant et glemt fotografi i lommen på ulljakka hans. Det var et blondt barn jeg aldri hadde sett, smilende ved siden av en kvinne som het Kari. På baksiden sto det lille Magnus, 10 år, med hans håndskrift. Hjertet mitt stanset. Lars hadde alltid sagt at han ikke ville ha barn, men åpenbart hadde han allerede ett i 10 år. Jeg konfronterte ham den kvelden mens snøen falt tungt over det røde taket vårt, typisk norsk. Han brøt sammen og tilstod at han hadde holdt en hemmelig familie i Stavanger siden før vi giftet oss. Hver torsdag når han sa han skulle fiske laks i fjorden, reiste han faktisk for å besøke Kari og Magnus. Tårene frøs i ansiktet mitt da jeg innså at vår felles økonomi finansierte 2 familier. Oppdagelsen var bare begynnelsen på et mareritt som skulle utfølge seg over de neste månedene som en arktisk storm over de norske fjordene. I 10 år bygde Lars Minutis 2 parallelle liv, navigerte mellom Bergen og Stavanger som en moderne viking som erobrer hemmelige territorier. Han hadde møtt Kari da han jobbet på en oljeplattform i Nordsjøen, til og med før vi møttes på en midtsommerfest i Tromsø. Hun var sykepleier på sykehuset i Stavanger, en sterk kvinne med øyne blå som is fra breer og hår gyllen som rapsstykker om sommeren. Magnus ble født bare 2 måneder etter bryllupet vårt. Mens jeg drømte om vår bryllupsreise til Lofoten, mottok Lars bilder av den hemmelige sønnens første smil. Mens jeg planla livet vårt sammen i vårt trehus malt rødt med hvite detaljer, typisk norsk arkitektur, kjøpte han bleier og leker til en annen familie. Hver forretningsreise til oljeplattformene var faktisk en familiehelg jeg aldri visste eksisterte. Jeg oppdaget at han hadde en liten, men koselig leilighet i Stavanger, med utsikt over havna hvor fiskebåtene vendte tilbake hver morgen. Kari trodde at Lars var singel, en ingeniør som jobbet deltid på maritime plattformer. Hun visste ikke om min eksistens, akkurat som jeg ikke visste om hennes. Vi var 2 kvinner forelsket i samme mann, som levde parallelle liv atskilt av 200 kilometer med fantastiske norske landskap. Magnus vokste opp og kalte Lars pappa, ventet spent på fars ukentlige besøk. Lars lærte gutten å fiske i fjordene, tok ham med for å se nordlys om vinteren og plukke ville blåbær om sommeren. Alle opplevelsene jeg drømte om å ha med våre fremtidige barn, levde Lars allerede hemmelig med Magnus. Han var til stede på hver bursdag, hver første skoledag, hver opptreden i barnehagen. Han var en dedisert far til et barn jeg ikke engang visste eksisterte. Løgnene var utarbeidet og konsekvente. Lars opprettet et fiktivt maritimt konsulentfirma for å rettferdiggjøre sine regelmessige fravær. Han hadde falske visittkort, et virtuelt kontor, til og med en profesjonell nettside han oppdaterte regelmessig. Når jeg ringte under hans arbeidsreiser, svarte han alltid fra overbevisende steder, noen ganger nær havna, andre ganger fra kaféer i Stavanger som jeg aldri mistenkte eksisterte i hans liv. Pengene ble mesterlig fordelt mellom 2 familier. Vår felles konto finansierte livet vårt i Bergen, men Lars hadde en hemmelig konto som støttet Kari og Magnus. Han jobbet overtid på oljeplattformene for å holde begge familiene komfortable. De dyre gavene jeg fikk til jul og bursdag ble speilt av identiske gaver til Kari. Til og med smykkene ble kjøpt i par, et baltisk ravhalsbånd til meg, et annet identisk til henne. Kari jobbet lange vakter på sykehuset, og tok seg av pasienter som kom fra Nordsjøstrømmene. Hun oppfostret Magnus praktisk talt alene i løpet av uken, og drømte om dagen da Lars endelig ville bosette seg i Stavanger permanent. Hun sparte penger for å kjøpe et større hus, et med hage hvor Magnus kunne leke, og hvor de kunne leve som en normal familie. Hun visste ikke at disse drømmene var umulige fordi Lars allerede hadde en kone og et etablert liv i en annen by. I 10 år navigerte Lars mellom 2 liv med presisjonen til en vikingnavigator.
Han kunne togrutene mellom Bergen og Stavanger utenat, visste nøyaktig hvor lang tid det tok å reise mellom de to byene under forskjellige værforhold. Om vinteren, når snøstormene forsinket transport, hadde han utarbeidede unnskyldninger for begge familier. Til meg sa han at oljeplattformene var stengt på grunn av dårlig vær. Til Kari forklarte han at arbeidet på plattformene var uforutsigbart og farlig. Magnus var et lyst barn, med fars grønne øyne og mors besluttsomhet. Han drømte om å jobbe på oljeplattformer som faren når han ble voksen, seile Nordsjøen og utforske havdypene. Kari oppmuntret ham, kjøpte bøker om maritim ingeniørkunst og hav. På veggene i Magnus' rom var det kart over den norske kysten og bilder av oljeplattformene, hvor han trodde faren jobbet heroisk. Sannheten begynte å rakne da Lars gjorde en enkel, men ødeleggende feil. Han blandet sammen telefonene og sendte en kjærlighetsmelding til Kari ved å bruke min mobil. Da jeg konfronterte ham om den mystiske meldingen til en ukjent Kari, improviserte han en unnskyldning om en arbeidskollega. Men noe ved nervøsiteten hans vekket mine mistenker som hadde sovet i et tier. Jeg begynte å undersøke diskret. Jeg hyret en privatdetektiv fra Oslo, en diskret mann som het Håkon som spesialiserte seg på utroskap. I 3 måneder fulgte Håkon Lars, dokumenterte hver reise, hvert møte, hvert øyeblikk av det hemmelige livet min mann hadde bygget i Stavanger. Bildene Håkon viste meg var ødeleggende Lars som dyttet Magnus på en huske, Kari som kysset Lars på havna, alle 3 som gikk hånd i hånd gjennom Stavangers historiske sentrum som en perfekt familie. Den endelige avsløringen skjedde en marsmåned, da de første vårblomstene begynte å blomstre i Bergens hager. Jeg konfronterte Lars med bevisene, spredte dusinvis av bilder over vårt lyse trespissebør. Han så på bildene av sitt hemmelige liv som lå foran oss og brøt helt sammen. Han prøvde ikke å nekte eller finne på flere løgner. Tårene falt nedover det skjeggete ansiktet hans mens han endelig tilste sannheten han hadde skjult i et tier. Samtalen varte hele natten. Lars fortalte meg om frykten for å fortelle meg om Magnus da vi møttes, hvordan en løgn førte til en annen til han bygget et komplett dobbeltliv. Han snakket om kjærligheten han følte for begge familier, hvordan han var revet mellom 2 liv som aldri kunne forenes. Han beskrev de søvnløse nettene, planla hvordan han kunne holde begge familier lykkelige uten å ødelegge noen av dem. Men det som såret meg mest var å oppdage at Lars virkelig elsket begge familier. Det var ikke et enkelt tilfelle av forræderi eller utenmøkteskapelig eventyr. Han hadde bygget 2 komplette liv, med ekte kjærlighet, ekte ansvar og ekte forpliktelser. Han var en dedisert far til Magnus og en oppmerksom ektemann til meg. Han klarte å dele hjertet og livet sitt på en måte som så umulig ut. Den vanskeligste avgjørelsen kom etterpå. Jeg kontaktet Kari, en samtale som ville endre alle livene våre for alltid. Vi møttes på en nøytral kafé i Haugesund, en by mellom Bergen og Stavanger. Hun var enda vakrere personlig, med en stille styrke typisk for norske kvinner som møter det harde nordlige vinteren. Da jeg forklarte situasjonen, så jeg min egen smerte reflektert i hennes isblå øyne. Vi bestemte oss for å konfrontere Lars sammen, med Magnus til stede. Det var den mest smertefulle samtalen i livene våre. Magnus, 10 år gammel, oppdaget at faren hadde en hemmelig kone, at familielivet hans var bygget på løgner, at drømmene hans om en forent familie var umulige. Kari oppdaget at hun hadde kastet bort 10 år på å elske en mann som aldri kunne være helt hennes. Jeg oppdaget at ekteskapet mitt bare var halvparten av en sannhet. I dag, et år senere, navigerer vi fortsatt konsekvensene av denne ødeleggende avsløringen. Lars mistet begge familier og bor alene i en liten leilighet i Oslo, besøker Magnus bare i helgene under tilsyn. Kari og jeg utviklet et uventet vennskap, forent av delt smerte og besluttsomheten om å beskytte Magnus fra arrene etter denne oppdagelsen.
Magnus går til terapi for å prosessere tapet av familien han kjente og oppdagelsen av en stemor han aldri visste eksisterte. Noen ganger ser jeg ut gjennom vinduene i huset vårt i Bergen, observerer skipene som seiler gjennom fjordene, og lurer på hvor mange hemmeligheter disse dype vannet skjuler. Hvor mange hemmelige familier finnes i dette vakre landet med fjorder og nordlys, skjult bak de perfekte fasadene til røde trehus. Norge kan være et lite land, men jeg oppdaget at det er stort nok til å skjule et helt liv med løgner. Hvis du har gjennomgått noe lignende eller vil vite slutten på denne sjokkerende historien, kommenter nedenfor og delete med noen som må se dette. Ikke glem å like og følge for flere sanne historier som vil la deg måles. Klikk på kortene ovenfor for å se andre utrolige svik.